Folkens, velkommen tilbake til en ny episode av Hardcore sammen med William. Jeg stikker av akkurat nå fordi jeg må finne tilbake der jeg var. For å få Anne. forklaringen. Denne episoden her... Sugar Gensi, trenger vi. I denne episoden her så skal vi utforske en eller annen Ravin som vi så borte her. Et eller annet lett stående her. Var så vidt ned inn, rett før vi sluttet episoden. Rett etter at jeg sluttet episoden. Forrige gang, så jeg fant litt iron, men hvor den Ravin ble av, det er litt annet. Her er en svær kev som går nedover, skal vi sjekke den, eller? Det er veldig rann at det går til en slags respawn, hva synes jeg det er litt? Ravin. Det er en hev med kuer. Dreper den her. Det er ikke verre. Hvor er du? Hvor er chests her, da? Sett noe sånn. Får vi se. Henne. Bort for deg. Jeg tror jeg vet hvor det er din der. Gjør du? Ja. Se om du finner den da. Hvis ikke, så bare utforsker vi den hula som var her. Den her. Ja. Du bare går med, eller? Jeg går ikke det. Det frister så sykt. Jeg tror nemlig at jeg lagde sånn her sted ut hit til nå. Ja, det er litt dumt. Og tenkte jeg, nå er jeg nesten sikker på det selv. Sånn det viser. Ser du Ravin? Creeper! Vi må skaffe armor, ass. Ja. Ja, forresten, hvis dere ser det som kommer opp og sier her. Oi, det er enda en Creeper. Jeg tror kanskje jeg fant en Ravin, jeg også. Nei, det gjorde jeg ikke. Jeg vandrer jeg ikke. Hvor er den blia? Den er her et sted. Jeg skjønner vi var her når vi avsluttet. Oi, var den grav på siden? Den har ikke jeg lagt merke til. Ser du det? Du, jeg tror faktisk at vi praktisk alt sto opp den røven. Nei. Jeg kødde ikke noen. Der. Vent da, jeg fant den. Teleporterte meg. Sikker? Jep, jeg er 100% sikker. Jeg sto og slå den igjen. Jeg tepper ikke enda. Jeg tror nemlig at jeg kom på, så skjønner du, så jeg bare ser om dette er riktig. Ja, jeg er 100% sikker på at jeg så... Nei, dette her er den vi så! Ja, jeg er under bakken og kan se ned i den. Se ned i den? Ja, jeg er liksom inne i Ravin, på en måte. Jeg kunne se ned fra sånn hørt fra den kiven her. Skal vi se her... Du tepper til meg, så er jeg nede i Ravin. Jeg er helt på enden, jeg. Jeg bare blir ned her, for jeg ser Iron og sånn, så da bare går jeg ned her. Ja, bare gjør det. Jeg må opp igjen, og så må jeg slåte pickaxe. Nei, kanskje jeg har lurt. Nei, det er ikke lurt. Dette her liker jeg ikke, ass. Kommer nå. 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 Sånn. Og du, oi, shit! Oi, helvete. Var det? Jeg holdt på å dø. Nei, så er det hvor mye var du? Jeg har full liv, men jeg holdt på å dø, sånn at jeg har fått meg. Helvete. Da ble det en zombie, gitt. Er det typ? Ja. Skal jeg tippe meg til deg? Nei, jeg fikk sånn. Jeg skal bare lage... Jeg skal crappe litt furnace. Nei, jeg glemte det jeg har. Jeg må lage en furnace. Pass på. Jeez. Hater hardcore. Hva skjer? Så er det creeper. Hurra. Jeg tar det så crafter meg litt iron, jeg. Nei, ja. Lager et armor. Jeg kan bare gjøre sånn her. Ja, pass på der creeperen. Da er du den rett under meg. Jeg tar ikke ned ut av det grønne der, nei. Fy søren, nei, hardcore er ikke noe gøy. Det er sikkert morsomt å se på. Hæ? Sikkert morsomt å se på, men jeg ikke gjør det. Hold på dette igjen! Så jeg tror jeg sperrer der, jeg. Sånn! Hold på dette to her. Hvor var det der den fant? Der. Trenger du en iron pickaxe, eller har du en iron pickaxe? Nei, jeg har ikke. Har du ikke? Da kan jeg lage en til deg. Ja, du, jeg må bare finne chests, jeg. Men jeg må lage sånn her warp-sted. Slash warp set... cave, jeg må teste. Set warp cave. Warp set. Det er sånn. Jeg tror det er slash. Help, jeg får sjekke det. Det er slash warp set. Er det det? Jeg tror det. Forsiktig, det er ikke farlig. Du, jeg fant Sugar Gens.
slash warp set. Jeg vet ikke om den pluggen funker engang, jeg. You wow. Ready your pickaxe? Wow, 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 wow. Den pluggen er de, den. Det er sånn der, you ready your pickaxe, og så går det 10 ganger fortere. Så blir den ferdig etter hvert. Når du gjør det? Ja, det er sykt digg. Ok, jeg lagde meg en iron chestplate, jeg. Sånn. Acrobatic skills? Ja. Jeg aner ikke hva det er. Jeg har nemlig hoppet mye ut på fjellet nå. Det kalles YOLO. Har du hørt med før? Ikke like. Og du gjør noe sånn der... ingenting. Det er dritsvært kjøpt. Jeg trodde jeg fått noen witch YOLO. Ja. Men du, det tror jeg vi får sånn skill points av å hoppe ned på ting, da. Det er jo til at du kommer til å være løpt 100 løpet av en uke, da. Det er noen dritsvært kjøpt her. Det er som Ravin gjennom, og så går det videre. Ja. Ok. Nå har jeg tok et alt her med det. Jeg finner ikke under chestene, jeg. Finner du ikke chestene? Det var liksom rett ved siden av det jeg gikk ned, da. Jeg liker ikke. Yay, acrobatics, YOLO, shit. Hvordan er det? Slash. MC. Jeg tror du kan skrive slash stats. Board. Stats. Oi. Du kan skrive slash stats. Mining, sex, smelting, blah, så kommer det masse sånne greier. Jeg har acrobatics og power level, jeg aner ikke hva det er. Acrobatic, det har jeg... Null. Fishing, null. Ok, nå lager jeg meg bukser. Nå er jeg ganske... begynner jeg å bli litt safe her, altså. Jeg liker. Nå skal jeg lage meg bukser. Nei, sko. It's the wind... Ah, det var den der også. Jeg liker. Skal vi se, hvor blir det? Åh, jeg må skjønne. Slash set hold her bare. Mining skill, gikk opp i level. Åja, du kan høyreklikke med pickaxen. Så kommer det opp sånn der, you're ready your pickaxe, og da går det dritfort. Så var det sekunder. Så fett. Forstår du? You're ready your sword, og så går det sånn dritfort å drepe folk, og... Hvorfor gjorde jeg det nå? Min? Ok, sånn, så kan jeg lage meg en hjelm. Nå er jeg straks full av den, ja, ass. Ok, jeg kan... Har du sverd da? Jep, og pickaxe. Ok, jeg tror jeg våger meg ned her etterpå her. Oi. Jeg tror det er sånn der... Jeg må bare sjekke stats min. Vet du hva? Åh. Stats, repeat, mining... Da har jeg full av den. Fishing. Nå skal jeg gjøre om jeg kommer noen ned her. Hvor blir alle dine? Borte. Sikkert. Ok, nå har jeg gjort det her, ass. Hater å gå kiss. Hardcore. Det er sånn bare først, og så bare... Skaffe en Iron Islands. Mining skill. Ok, 14 sekunder kan jeg bruke sånn mining. Åh, mining. Du, det er natt. Ja, det går bra, jeg er inne i julen. Ja, ikke mye. Åh, masse skeletons og creepers og alt mulig skit. Hjelp! Ikke tepe til meg, sånn jeg er oppe og bare... Men du kan gå og tepe til meg, det er ingen... Nei, jeg driver og passer på det. Jeg mangler noen blokker meg inn, sånn. Ja, jeg er inne i en sump, ja. Det er det, ja. Du, vær klar til å tepe meg. Kan du bare skrive... Jeg har ikke kul her med sånn mining dritt over tid. Woo! Fy, vær kry. Skal jeg tepe meg til deg? Eller deg til meg, mener jeg? Nei, ikke gjør det nå. Jeg kommer til å gjøre det selv, skjønner. Og det er sånn level, så går du opp i level, og jo hører level du er, jo fortere går det. Og mine. Ja. Nei. Visste du ikke det? Hva er poenget med level da, hvis jeg ikke går fortere når du får mer level? Ok, det er to skeletons og en creeper borte ved meg der. Ok, du, tepe til meg, vær sånn. Eller ikke. Var det tepe meg til deg, eller deg til meg?
Ikke kom hit, jeg er lagt. Ok, tepe meg til deg. Nei, meg til deg. Jo, gjør det. Jeg vil til deg. Oi. Bort. Ja, slasj, slasj. Bort. Jeg kan ikke skrive. Med leden av. Slasj, tepe. Ja, men, da, men jeg kan ikke skrive. Det er som bugga noen ganger. Jeg kan fortsatt ikke skrive. Du må tepe meg til deg til meg. Nei, ikke. Du må tepe deg til meg, for jeg kan ikke skrive noe. Sånn. Du, jeg ringer food, jeg har noe food. Ja. Gi meg food! Her nede er det... Skal jeg sperre vannet? Ok, der nede er det creepers, bare watch out. Er det noe inn her eller noe? Jeg vet ikke, men her nede er det nå. Zombie og creeper. Wow. Det var ikke det jeg mente, men... Det var smart. Ja. Jeg er nesten død. Der, mini var du? Din definisjon er nesten død, jeg har 7 hjerter. Ja, det er faktisk... Er ikke det din definisjon? Ok, her går det rett ned, her kan det være noen diamonds. Kommer du ned? Okay. Jeg er fortsatt nivå 0, det. Ok, så vi går... Oi! Wow, jeg er skvatt! En. Ja, nå var jeg en nå. Kommer du ut, eller? Hvordan ligger du an? Wow. Ja, nå er jeg snart nå to på disk. Wow. Ok, her går det nedover. Jeg tror jeg snart er nå 3. Mining? Nei, nå... Nei, men det er tomme. Mining steel. Jeg går opp hele tiden. Ok. Jeg tipper at hvis du finner én diamond, så får du sånn her 10 level. Hvis du ikke har noe. Hvis jeg blir backstabba nå, så er jeg... Du kom dit, jeg er gold. Jeg står ned, jeg er langt ned, jeg driver og sitter på diamonds. I'm too tired. Jeg presser deg. Jeg er sikkert ikke så langt sånn, men jeg driver en der. Du er rett til nå. Åh, jeg er langt ned på diamond nøyde. Du, men jeg må ha litt iron. Ja, jeg har ikke noe. Ikke ferdig kokt. Glem det. Jeg trenger ikke noe. Kommer du til meg, eller hvordan går dette her? Vent, Norit, jeg tror jeg nettopp fant ut en måte jeg kan fare med XP på. Oi, YOLO! Shit! Jeg vil leke meg nede ved lava her. That isn't cool. 38 sekunder til jeg kan bruke sånn speed-dritt. Ok, nå er jeg i level... Jeg gikk opp i level 17. Jeg fikk en ball. 18. Jeg er i level helt her. Altså i mining, eller? 9 seconds. Wow! Var det deg? Det var sånn som den springer av. Ok, det var ikke sånn som den var. Jeg hørte hva det var. Det er jo digg når det går sånn fort. Men har du mining level 17, eller har du vanlig level 17? Diamond! Nei. Kjedder du? Se da. Se, det er nede her. Det er rett til lava, så jeg må være for lite. Så her var det bare igjen. Ja, det fikk du. Så går det bare igjen. Nei, det pleier noe å være sånn der diamonds rundt også, altså. Men det er liksom midt i en lavabassing, da. Liksom, hva skal jeg kalle det? Ja, det var en diamond. Beautiful. Du kan ikke se når jeg går opp i level, ikke sant? Nei. Lava. Shit. Er det 8? Mining. Jeg går opp helt her. Ja. Ok, er det level 20? Ja da. 19, mener jeg. På vanlig level. It's a dangerous business. Ok, her setter jeg opp et furnace. Det er den furnace rett her, jeg. Hva var det så god i 60, gøy? Jeg må lage meg en iron pickaxe. Jeg må lage meg en iron pickaxe. 100 og... Jeg tror det er fordi du får lage meg, for da hadde du mine mye raskt. Wow, jeg er alt på dette lava.
Åh, det var trist. That was close. Husker du den tiden? Ja, jeg skal stoppe om 5 minutter. Nei, vet du, jeg må stoppe nå. Ja. Hva? Ja, håper dere likte episoden, folkens. Subscribe på kanalen, det hjelper veldig mye, og like videoen. Så er vi veldig snart tilbake med en ny episode. Ja. Ha det bra. Jeg fikk en pickaxe!